Olsen, kursleder, coach, mentaltrener. Jobber med all type sport og idrett. Utdannet ved Nordic Coach Federation i 72. Slo gjennom i 85, hvor jeg ble nok bedre kjent på grunn av Anette Bøhn, og hun ble verdensmester. Jeg har siden den gang jobbet da med en rekke enkelt sports- og idrettsutøvere som skal til VM, OL, NM og også på klubbnivå. Selv har jeg oppnådd en del på mine egne sportsarenaer. Og fordi jeg bruker da min egen kunnskap om hvor viktig mental trening er, hvor viktig det er å være i mental balanse. Temaet denne gang er good feeling, good feeling, good feeling. Alle vet hva jeg snakker om når jeg nevner begrepet good feeling. Det er som det sies, den følelsen å ha good feeling. Alt stemmer. Yes, yes, yes. Og hvorfor kommer det ikke det sånn hver eneste gang man enten er på trening eller på stemme? Hvorfor kommer det ikke bare? Jo, fordi den blir overtatt av mangel på selvtillit, redsel, bekymring, uro, prestasjonsangst, skal prestere på seg, familie, venner, små forventninger, negativitet generelt sett. Alt det der tar så mye plass at det er ikke plass til noen good feeling. Og det skaper det motsatte. Bad, bad, bad feeling. Så man mister også fokus på det man skal gjøre. I tillegg til det at man har bad feeling. Så, good feeling kan altså hentes opp. Aksel Lund Svindal, han vet hvordan dette skal gjøres. Han henter den selv hver gang han skal på trening, hver gang han skal ut. Så vet han hva det handler om. Good feeling og good feeling. Og det er altså så avgjørende. Så, ved egen mental indre selvsamtale. Si til deg selv, jeg føler meg sikker, jeg føler meg trygg, jeg har god følelse, good feeling, jeg gleder meg, good feeling, good feeling, good feeling. Det kan man skape som en indre følelse. Hvis du i tillegg driver med sprangridning eller dressurridning, og fremdeles ikke får det til, så er det noen da som finner ut at de må kanskje kjøpe dyre hest, 300 000 til, så fungerer det sikkert. Men det er faktisk ikke det. Men hvis du kan ha den good feelingen før du kommer i salen, snakke med hesten, skape good feeling på hesten. For du kan faktisk gjøre det. Du kan gjøre det når du kommer. Snakke med den, kjenne at du bryr deg om den. Og når du setter deg på hesten, så er det klart, hvis du har good feeling, så hjelper du hesten utrolig. Hvis du i tillegg er bevisst på at du kan hente good feeling hos hesten, sett deg ned i salen og bevisst skap good feeling hos hesten. La den trives, la den kose deg, la den få lov til å bruke den tiden den hesten den dagen må ha for å skape good feeling. Ikke begynn å kreve, ikke begynn å forlange før du har good feeling. Gjør du det, så får du motstand. Da får du motstand, og det slår seg ut i utrolig mange forskjellige måter hesten da reagerer på. Så good feeling er helt avgjørende for at du skal lykkes. Uansett hvilken sport du driver, uansett hvilken idrett du driver, så er du helt avhengig av good feeling. Den skaper du, den gir deg trygghet, selvtillit, og så blir det morsomt. Så, får jeg ønske deg lykke til med good feeling som hovedtema på hver trening, på hvert stemme nå. Så skal jeg love deg, du får en utrolig fremgang. Lykke til.